gode kosa meg med i barnetoget. Så jeg stilte meg opp med kids og ifos med. Heia lærerinn og deres var ei jævlige putteie. Under bunaden så hadde du noen jævlige patta. Faen så jeg sukla, og faen så jeg smatta. Jeg rekte på han og sa hei skolefrøken. Så tok jeg ned buksa og viste denne løken. Plutselig kom rektoren og prøvde å lage stress. Han hadde faen meg på seg en jævla fine dress. Jeg var faen like rett han som en fucking sengeveter. Jeg har aldri vært spesielt rette autoriteter. Når jeg sier jeg var litt kvalm, men der jeg sto i en marihuana ski. Når jeg skulle svare rektoren så begynte jeg å spy. Når skolestil spyr er det faen ikke quest. Men jeg sylta ned hele hans fucking Armani dress. Jo, etter dette her så ble det noe jævlig mye styr. Jeg tok fram en lighter og jeg sette fyr på flagget til kids. Så jeg var faen meg på gli. Så rektoren ropte politi, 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 politi. Jeg nøye på de. Jeg vil heller bruke 17. mai til pula mori enn å bruke nasjonaldagen på en glattcella. Det eneste for mystikker var åpenbart å smelle. Rektoren ned og komme meg til helvete vekk. Før jeg kastet jointen tog jeg et siste trekk. Før jeg sjanglet av gårde og begynte å beina. Men plutselig så følte jeg meg så jævlig alene. Jeg så mange korps, men jeg så ikke korpset mitt. Korpset mitt er faen meg det drøyeste du har sitt. Skor i skolekorps, bicho og tønnebål. Mens jeg sprang der langt toget hørte jeg et jævlig skrå. 17. mai toget i Sandnes hadde faen meg for black block. Tønner sto med brostein og bicho med en stå. Konfrontasjon med politiet var åpenbart taktikken. Tror du faen skolestiler vennene sine i stikken. Møtte først politiet med en store polemikk. Snakker politikk, det gjør ikke så jeg bare de suger pikk. Jeg skriver ikke med skjønnmaling, jeg skriver ikke dikt. Jeg skal si det rett ut, det var fucking voldelikt. Så var de 10, så var de 30. De brydde alle menneskerettigheter.